jeg så det. Jeg tror sannsynlighet for at ikke du vet hva klitoris er, er større enn at hun ikke hadde, altså. Hva mener du så det? Jeg så den jo. Jeg vet hvor klitoris er, liksom. Og jeg så det fordi jeg gikk ned på henne. Kødder du? Nei. Du gikk ned på henne? Går du ned på chicks? Hvorfor er du overrasket, man?